Etterspørselen er veldig ekstrem. Det kan være 8 av 10 som spør etter myggprodukter akkurat nå. Nei, vi får ikke gjort noe med det. Her som vi bor, så har vi bor i et naturreservat, og myggen er tilnærmet lik fredag her, så vi får ikke gjort noe med det. Annet enn å bruke remedier til å beskytte oss selv. Mygglys og myggspray og sånn egentlig. Det ender ofte med at man går inn om kvelden hvis man ikke har andre muligheter. Lanterner eller sånne håndholdte her. Får vi smøre oss inn med noen midler etterpå, så vi får stillnet kløen litt. Da skal vi ta og tømme ukas fangst. Ja, det er en god ukes fangst, så det er noen myggstikk mindre denne uka. Vanligvis så klekkes det en ny periode litt senere også, så det kommer til å bli verre. Så jeg fikk inn en hastelevering i går på at jeg skal ha dekka i helga i hvert fall, så får jeg masse mer til uka. Altså, når du sitter ute og du bare blir spist og spist og spist, da går du inn ganske fort. Det er mye. Det er det. Så man merker liksom når det blir sånn ekstrem år også, for det klekker så mye på en gang. Og da er det, folk er ikke forberedt, og ingen var forberedt på den sommeren som skulle komme nå, og heller den vinteren som har vært, og da blir det veldig eksplosjon av alt. Jeg har et par myggstikk nå som plager meg litt, men de er ikke så plagsomme. Hvorfor tror dere at folk sier den etter plagsomme? Det er fordi at de ikke er vant til. Hvis du blir vant til, så er det ikke noe problem.